Helse er viktig for Arbeiderpartiet og en hovedsak for oss når vi går til stortingsvalg. Og i debatten om helse så står sykehus ofte sentralt. Det er ikke rart, for det betyr mye for oss om vi blir syke. Og det jeg skal forsøke å gjøre nå er en nesten umulig oppgave, men det er på noen få minutter å beskrive hva skjer rundt et sykehus, og hvorfor er våre valg gode valg for å sikre gode helsetilbud, særlig i forhold til det opposisjonen prøver å fronte. Og da skal jeg begynne med å ta noen tall som jeg tror er nyttig for at ikke vi blir helt borte i all kompleksiteten. Det første tallet er oss nordmenn. Vi er 5 millioner cirka, og vi er på vei mot 6. Så vi har en voksende befolkning. Det er en utfordring, for vi trenger å bygge ut tilbudet gradvis til å kunne betjene alle like godt. Den andre utfordringen er at vi flytter i Norge, flytter mot store byer, konsentrasjoner. Hvordan kan vi sørge for at sykehusene holder takt med det? For vi vil ha likeverdig tilbud til alle over hele landet. Så vet vi at i løpet av et år finner sted 1,8 millioner møter mellom nordmenn og sykehusvesenet. Noen møter flere ganger. Slik at totalt sett så er det nesten 6 millioner møter mellom befolkningen i Norge og sykehusene. Av disse så finner ca. 5 millioner sted i det vi kaller poliklinikk. Det tror jeg mange har stiftet bekjentskap med. Det er et sånt opphold, gjerne dagopphold på et sykehus, hvor vi får hjelp til det som plager oss. Vi har ca. 900 000 døgnopphold. Så utviklingen går i retning at stadig mer kan gjøres på dag. Vi har ca. 420 000 dagbehandlinger, altså heldagbehandlinger. Og vi bruker for å holde alt dette gående 115 milliarder kroner. Det er 12 milliarder mer enn i 2005. Og da vi overtok regjeringsansvaret, så var sykehusene i minus. De var kunk. De gikk med store underskudd. Så klarte vi de første årene, Sylvia Brustad helseminister, å få balanse i sykehusene. Nå har vi balanse, og det investeres som aldri før. Og det jobbes som aldri før. 135 000 gode medborgere jobber i sykehussektoren og gjør en formidabel jobb. Så her ser vi en viktig samfunnssektor, masse utrolig viktig arbeid for medmennesker, for å hjelpe folk som er syke, viktig verdiskapning i stor forstand. Så kommer vi da til spørsmålet hvordan vi organiserer dette. Og her er det, kan jeg først si, mye vi er enige om i norsk politikk. Vi bør ikke blåse opp forskjellene mer nødvendig, men det er noen fundamentale områder nå hvor vi har ulik syn. Jeg er ikke veldig god til å tegne, men la oss si at alle skjønner at dette her er et sykehus. Hva er veien inn til dette sykehus? Jo, det kan være hvis jeg... Fire hjul på en bil, omtrent sånn. Akutt ambulanse inn. Det er hvis vi blir syke, ringer 113, får hjelp, og drar av gårde til sykehuset. 70% av det som skjer på et sykehus er på grunn av akutt. Har du et akutt problem, så venter du ingenting. Vi hører om ventetider og køer og så videre. 70% av aktiviteten på sykehus er for folk som ikke venter i det hele tatt. Det er en vei inn. Så kan du gå til fastlegen din, og fastlegen kan si at fastlegen smiler som regel, kan si at du trenger sykehusbehandling, du blir henvist videre. Det er en vei inn. Og da har vi altså det som kan kalles planlagte behandlinger. Og da er det sånn at du kan bli henvist til det sykehuset som er nære der du bor, eller det sykehuset som kan behandle best det tilfellet du har. Da har du rett til å vurdere fritt sykehusvalg. Du kan se om du kan få hjelp et annet sted fortere. Og hvis du kan få det, sjekke på nettet, så kan du dra og gjøre det. Så har vi en ordning som kalles... Altså vi har det sykehuset du blir henvist til, henvist. Så har du fritt sykehusvalg. Fritt valg. Og så har vi ordninger som for eksempel raskere tilbake, som vi har med NAV. Og det er en ordning for folk som er i arbeidsliv, og som kan komme fort tilbake på jobb. De kan få en henvisning til steder hvor det er avtale om rask behandling. Og vi har avtale med private. Og det er viktig å si, private og ideelle aktører, de har ikke vi noe kompleks for å samarbeide med i Arbeiderpartiet. Tvert imot, vi bruker dem mer nå enn før. Og så har vi avtalespesialister, det er folk som driver med ting utenfor sykehusene, som kan være viktig for å hjelpe folk som er
syke. Vi bruker ca. 11 milliarder kroner på kjøp fra private. Og det er vel litt under 10% av det totale budsjettet. Men i dette sykehuset så skjer det mange ting. Og det viktige for oss i Arbeiderpartiet, det er å ivareta den veldig viktige institusjonen i samfunnet et sykehus er. For hva driver de med i tillegg til å drive akuttbehandling og drive planlagt behandling? Jo, de driver med, som sagt, akutt. Jeg bare nevner det opp igjen, fordi at det er en viktig ressurs. De driver med forskning. Veldig mye viktig helse- og medisinsk forskning skjer inne i sykehusene. Og de driver med opplæring. Det er altså derfor vi kjenner begrepet universitetssykehus. Her blir fremtidens leger, sykepleiere, helsefagarbeidere opplært. Det viktige for oss er at prioriteringen av ressursene i sykehusene skjer her. Dette er fellesskapets sykehus. De som tenker og planlegger her, de har ikke profittmotiver. De har motiver å sørge for at de som er sykehus behandles først, og at det er riktig rekkefølge på det. Og de planlegger ressursene slik at gode kirurger som opererer kompliserte operasjoner, de får også anledning til å trene seg på litt mindre kompliserte operasjoner. Og når det er behov for det, så kjøper vi tjenester fra private for å ta unna flaskehalser og for å løse opp i situasjoner som, hvor det kan trengs. Den utfordringen vi står overfor i dag, med Høyre og Fremskrittspartiets alternative politikk, går langs to akser. På Fremskrittspartiet vil jeg bare si, for dem så er på en måte ingenting et problem, fordi de har uante antall penger. Det vet vi som ansvarlig parti, sånn er det dessverre ikke. Økt bevilgninger til sykehusene vi har gitt, de må komme fra et sted. Vi finner de pengene fordi vi prioriterer. Det viktigste med Fremskrittspartiet gjelder mer eldreomsorgen, hvor de vil at staten skal overta eldreomsorgen. Det er jeg imot, for jeg mener, og Arbeiderpartiet mener, at kommunene som lever tettest på oss i hverdagen, de er best skikket til å ta vare på det. Men når det gjelder sykehusene, så innfører Høyre og Fremskrittspartiet noe de kaller fritt behandlingsvalg. Og hva mener de med det? Jo, de mener med det at når du har vært hos fastlegen, og du har fått en henvisning, så skal du i dagens system gå til sykehuset og få en tid for når du kan bli behandlet. De mener at du da skal få en lapp i hånden, en sjekk i hånden, og så kan du ta og gå ned på en privat klinikk, få den behandlingen, og de sender regninga til det offentlige. Det vil si at pengene her, det samme budsjettet, blir brutt opp. At budsjettet for dette sykehuset skal betale tjenester der ute fra private leverandører. Og at de private kan rekruttere nøkkelpersonell ut av sykehusene. Det er sunt med konkurranse, sier Høyre. Ja, i mange sammenhenger er det det. Men et sykehus som skal drive med akuttberedskap, forskning, opplæring og viktige samfunnsoppgaver, kan ikke realistisk sett konkurrere med en liten klinikk som bare opererer knær. Det er greit med klinikker som opererer knær, men de kjøper vi tjenester fra når vi har bestemt det. Når det offentlige har bestemt det, når sykehuset har bestemt det, den riktige rekkefølgen her fra sykehusets side. Undersøkelser viser at den type modell Høyre legger opp til, er egentlig en offentlig finansiert oppstart av en privat sykehussektor. Igjen, vi har ikke mot å samarbeide med private, men det offentlige må ha prioriteringsansvaret. Og det kommer til å bli erfaringsmessig dyrere tjenester, og i sum dårligere for pasienten. For blir det dyrere, så blir det ikke nødvendigvis flere behandlinger. Det blir et oppsplittet sykehustilbud i et lite land. Og jeg tror det er en stor fordel for Norge at vi har sterke offentlige sykehus som kan lede prioriteringen, lede fagutviklingen, heve nivået på behandling fremover. Derfor er vi imot den løsningen. Vi kan kjøpe tjenester av private, men det er sykehuset som avgjør. Så legger Arbeiderpartiet frem en reform nå, på slutten av denne stortingsperioden, som skal gjøre det enklere for deg som pasient. Og la meg ta veldig kort hovedtrekk i det. Det sier at i det øyeblikket fastlegen har sagt at du trenger hjelp på sykehuset, så skal du innen ti dager, få beskjed fra sykehuset når du kan komme til behandling eller utredning. I dag er det 30 dager, og det er greit å vite innen 10 dager, når kan jeg komme? Har du en alvorlig tilstand, så skal det være veldig kort. Har du litt mindre alvorlig, vel, da kan du må vente litt mer, men du skal få opp i den tiden. Når det nærmer seg slutten på den tiden, du nærmer seg fristen du har fått oppgitt, hvis sykehuset ser at de ikke klarer å ta imot deg til den tiden, så vil sykehuset få ansvar for å henvise deg videre til et annet sted. Et annet sykehus,
en privat leverandør vi har avtale med, eller til og med i utlandet. Du må ikke ta den timen, men du kan ta den timen. I dag er det sånn at hvis du nærmer deg fristen, så er det du som må kontakte disse forskjellige ordningene for å finne ut andre steder. Og det er det noen som klarer, men vi ser at der er det veldig ulikheter i hvem som kan betjenes av de tilbudene. Vi sier nå at det skal sykehusene gjøre. Og det tredje vi sier, at i dag så er pasientene delt inn i to kategorier, de som har behov for helsehjelp, og de som har rett til helsehjelp. Det skaper plunder og byråkrati og uklarhet. Så i fremtiden så vil vi at enten så har du behov, eller så har du ikke behov. Og har du behov, så har du rett. Så i fremtiden så vil det være slik, de som har behov for helsehjelp, de har rett til helsehjelp. Innen 10 dager skal de få en time, og innen den timen er kommet, håper vi at den er klar for deg. Hvis den ikke er det, så har sykehuset ansvar for å finne et annet sted. Essensen i dette er at for oss så er pasientbehandlingen det viktige. De medisinske tilbudene skal være likeverdige for alle. Det har skjedd mye med norske sykehus de siste 10 årene. Vi har en sykehusmodell som gjør det mulig å prioritere i regionene, slik at vi har godt samarbeid mellom regionale sykehus. 95% av et pasientforløp skjer i regionen. Det er ingenting vi har ambisjoner for norske sykehus vi ikke kan gjennomføre med dagens modell. Vi foreslår ikke å kaste norske sykehus inn i en stor ny debatt om struktur. Vi sier at norske sykehus, de kan reformeres og utvikles år for år, men de kan levere fremragende valg og tjenester innenfor det systemet vi har i dag. Og da har vi sett de siste årene at det er ikke nødvendigvis at det sykehuset som er nærmest deg er det som gir deg det beste tilbudet på en vanskelig medisinsk oppgave. Kanskje må du reise til et annet sykehus som har spesialisert kompetansen. Vi har samlet der vi må, og vi har spredt der vi kan. Og vi vil se etter hvert, tror jeg, at det som er sykehus og det som er sykestuer og tilbud ute i distriktene, de vil ikke være så veldig lett å skille fra hverandre noen ganger, fordi også de desentraliserte tilbudene vil være veldig spesialiserte, gode tilbud. Og det har vi til hensikt å utvikle videre, og vi har en ambisjon om at vi skal kunne løfte dette tilbudet mer til en befolkning som øker og en befolkning som flytter.